Ja, da er jeg kommet opp på Skånefjellet i dag. Det er lørdag, og ja, hva dato er det? 16. eller noe sånt. 17. Og jeg hadde skrevet turtips i Firda i dag om Skånefjellet, så da passet det egentlig veldig greit å ta turen selv. Og. Så nå sitter jeg oppe på kanten på nordsiden her, og ser ut på Stavnesodden og Mjåset og Stongfjorden. Og. Det er litt vind oppe på hissiden, så nå sitter jeg litt i skjul her, for jeg vet ikke så mye høyere kanskje når jeg kommer lenger opp her, eller på selve Varden, men vi får ned et blikk her, så får vi heller ta skrapinger som er hvis du kommer her. Så her er jeg nede i Stongfjorden. Nå traff jeg Arel nedgjerde her, nett før jeg gikk opp, så jeg sa til han at jeg skulle dedikere videoen til han. Han er jo svære med Oregon. Sona til Stongfjorden og skriver mye, så da kan det være litt til ære for Arel litt her. Om ikke han er Stongfjordens store sønn, så gjør han i hvert fall en god jobb. Ja, Stongfjorden, ja. Tore heier rett frem. Da var jeg en liten tur forrige lørdag. Skyllefjellet ser jo ikke her. Jeg må ringe noen mobil nå, men da får jeg bare ringe. Jeg er nede i Stongsvatnet. Her ser vi ned på Osland. Så på hissiden der er jo Førdefjorden og mot Vevring. Det er flott ned på Osland i dag. Grønt og fint. Så Oslandsvatnet da, her mot Indrevågefjellet. Middagsnipa. Og så der vi bort igjen i porten, da var jeg her i helga. Så nå får jeg prøve å komme meg opp igjen her, så ikke færre utfør. Jeg kan bare holde det der gående her, så kan jeg bare bort her på toppen. Her ser vi forresten bort til Moldeur. Den ligger nå nede i sørvest. Og så ser vi akkurat så vidt i Alden. Der er noen skodder der ute, men akkurat oppe på mot sørøver, der er ikke der er det mer flatt. Ja, nå glemte jeg vel å si om Stongstølen. Den ligger jo lukst utenfor her. Jeg vet ikke om jeg tør å gå så mye lenger frem på her. Du ser kanten her, her er det loddrett utenfor, altså. Der ligger altså Stongstølen nede. Der er lett sør for Osland. Der er et der er egentlig flere varer der oppe, men det er noe disse to her. Tre, mener jeg. Det er så mye kvartsitt. Lause stein. Kvasse stein. Vi ser her mot Holmedal, men da ser ikke vi ned. Vi ser bort på Blåfjellet og Blåfjellsåta og dukker da. Bort igjen her, da ser vi jo inn igjen i Leia og Storhesten, men nå er det vel såpass så ja, det er vel såpass så skyet til det er ikke så godt å se noe. Ja,
Her ser vi borte på Ytrevågefjellet. Ja, det var da en innblikk her fra Skrålefjellet i dag. Og får de ha en fin helg alle sammen. Hei hei!